Her, som for øvrig er tidligere startspiller, men han var utlånt forrige sesong. Det har skjedd litt på overgangsvinduet for begge disse lagene. Av de som er nye på Jerv som starter i dag, er blant annet Halvor Hofstad, som er et Jerv-produkt, men er tilbake etter en låneperiode i Vindbjart. Keeper min Bojar er også ny for sesongen. Han var som sagt utlånt til Hødd forrige sesong. I tillegg til Bojar så sitter jo Simon Larsen på benken. Han kom også fra Jerv før denne sesongen. Håbestad i duell. Skånes. Skånes tilbake til Daland, som debuterer i dag for førstelaget. Ugland sentralt i banen, som også er tilbake fra lån. Han var i Fløy forrige sesong. Hofstad vinner den. Ut i nytt kast for start. Daland vrir videre til Eftevåg. Helt ut til Ukani, tilbake til Eftevåg. Daland ser den lange mot Skånes, som står og lurer på offside-linja. Jobber Reinersen der. Ugland tilbake til Eftevåg. Får beskjed om å vri her, Eftevåg. Ukani kommer, slår det flatt inn. Å, det er en god avslutning. Sander Sjøkvist der som blåser den over mål. Brukbare tendenser fra start her nå. Kan du nevne at på midtbanen til start så er det da Jørgen Myhre på 17, Mikael Ugland på 19, Erlend Segerberg på 21 og Altinn Ukani på 19. Så gjennomsnittsalderen på starts midtbanen i dag, den er jo meget lav. Håbestad stusser videre mot Ferreira, som ikke lukter på den. Helt inn til Pedersen i startburet. Eftevåg tar med seg ballen. Tilbake til Daland. Segerberg med ballen. Sugelia jager den. Knudsen vinner, Ølberg jager. Bra gjort av Ølberg. Åse slår den langt opp mot Ferreira. Hammer det unna foran brasilianeren. Myhre til Segerberg. Skånes. Ugland. Eftevåg. Ukani står bredt, som han har gjort hele kampen til nå. Skånes på vei gjennom. Duell med Reinersen, og så kommer Seinikov inn. Han har gjort av Skånes og deres videre til Ugland. Til Segerberg. Spiller de Jerv lave her. Jerv kjemper med nebb og klø for å forsvare seg, men det er en svak pasning av Segerberg, så Åse kan ta over. Fram mot Ferreira. Får en skubb i ryggen. Der velger dommeren å gi et frispark til Jerv. Vi må vel si at det er Jerv som har kommet nei, start, som har kommet best i gang her i Arendal idrettspark, eller også kalt Myra, i ettermiddag. Det har kommet en del mennesker også, et par hundre kanskje, som har tatt seg turen i vinterferien. Hofstad, fin ball opp til Freira.
Angerud. Ugland tar over for start. Håbestad henger på. Henger på litt for lenge, og det blir et frispark. Jerv ligger lavt i banen. Ukani stikker inn, men får ikke ballen fra Eftervåg. Segberg videre til Hammer. Myhre på et godt initiativ der, men får ikke ballen. Helt over til Sennikov, som spiller høyre kantroll i en femmer på midten i dag. Reinhardsen, Knudsen og Hovstad utgjør treeren bak. Mye av den samme taktikken der. Midtbanespillerne går høyt og bredt. Prøver å skape plass for lagkammeratene, men Start står godt i forsvar forløpig. Ølberg i duell med Johannes Eftervåg, som tapper den. Så kommer Ukani på et godt initiativ på venstresiden, men Sjernikov gjør en strålende jobb. Og det ender med 5 meter for Jerv. Jesper Dalland i startforsvaret, som spiller sin første kamp, kommer for øvrig fra Stabæk i vinter. Reinhardsen tar med seg Sjernikov på høyre siden. Reinhardsen slår langt mot Ferreira, som beveger seg bak bekktreeren til Start. Vangerud helt over til Åse. Fin ball av 16-åringen det. Åse, som også har en fortidig start. Marken til Suglia. Hofstad. Bedre av Jerv nå. Får mer flyttempo i ballen, og startspillerne må løpe mer mellom. Hofstad med lang ball mot Ølberg, som har tatt et dypt løp, men den kommer ikke helt fram til han. Ølberg som slet med skader store deler av forrige sesong, som nå virker å være på gang igjen. Daniel Åse i duell med Myhre. Ender med et Jerv-kast. Hofstad til Knudsen. Reinhardsen til Sennikov. Spiller seg fint ut av Jerv. Det er Jerv-kast. Den så unektelig feil ut, men sånn er det noen gang. Reinhardsen helt over til Hofstad. Åse står bredt på ballen der. Oi, den er frekk fra godeste Åse. Vet ikke om de selger pølser i dag, men Myhre måtte kanskje tatt seg en hvis den var åpen. Åse inn mot Ølberg, men en Eftervåg får klarert foran Ølberg. Ukani slår langt. Langt bedre periode fra Jerv nå, men der er Suglia litt uoppmerksom. Mister ballen. Kani tilbake til Eftervåg. Halland. Ingen store sjanser så langt. Spilt 12 minutter. De er bedre med de siste minuttene. Ser tydelig at det er en plan, og når de har muligheten for å presse ut, så gjør de det, men her glipper det. Eftervåg kan ta med seg Ukani tilbake til Skånes. Godt startspill. Skånes kommer på venstresiden, sted mot Bringaker. Men der er Bojar først, og snapper den foran startspissen. Bra startspill, det er av Ukani og Skånes, som kombinerer på høyre-venstre siden der. Her får vi sjansen på nytt, inntil Bringaker, men Bojar er der og avverger for Jerv. Fin inngripen av keeperen der. Reinhardsen
Svak ball opp mot Ølberg. Der kan Eftevåg enkelt bryte. Segberg tilbake til Dalan. Og Start starter på nytt. For eventuelle nye serier så kan vi nevne at begge lag stiller relativt ungt. En del av de sentrale spillerne blir spart, som Mathias Wickman på Jerv og Simon Larsen. Urkani, Ugland, i duell med Hobbestad. Startkast. Dalan. Rett nedenfor undertegnet står for øvrig Christopher McConaughey, som forrige uke ble kjent at skulle ta over som daglig leder i Start. Jobber i dag for Jerv, og i så måte er det et spesielt oppgjør for han. Han får flere av de. Først på Marbella i mars, og så får han faktisk trolig 16. mai-oppgjøret i sesongen også, før han fullfører overgangen til Start. Mye armbruk faktisk der, men han slipper unna. Sennikov. Luk strekker mot høyre, skaper rom for Ølberg. Bra gjort av Jerv. På venstre siden så kommer Sugliav der. Ølberg fører med seg, kan avslutte da. Tar med seg litt for langt der. Godt Jerv-spill der, frem til Ølberg tar et touch for mye. Kunne sluppe den til Suglia. Andersen opp til Hobbestad. Dalan er tett opp i Jerv-spissen, som altså har erfaring, kommer fra fjerdedivisjonsklubben Ekspress. Men har vist det svært lovende foran mål så langt i oppkjøringen for Jerv. Det hadde vært utrolig morsomt om en lokal spiller kunne komme opp og tatt nivået i Obos-ligaen. Så gjenstår det å se om det skjer eller ei, men han har i hvert fall fått en veldig god start i Jerv. Revangerud tar med seg. Åse, noen frekke detaljer. Ikke helt uvanlig det fra han. Ferreira. Oi, der får Jerv straffespark faktisk. Det er Ferreira som går i bakken i duell med Dalan. Spørs om ikke den var i billigste laget. Vi kan ta en reprise her. Først Åse som leker seg litt på venstre siden. Og der går Freire i bakken, og dommeren peker på straffemerket. Det er vel ikke det klareste straffesparket vi har sett, men dog. Sander Johannesen, som i dag stiller i turkis drakt, har dømt straffe. Og det er spilleren som blir tatt som skal ta det. Det er ulike meninger om det er hvorvidt det er lurt eller ei. 4-5 skritt stille på Freire, opp mot Pedersen som er ny fra Hønefoss. Og det er en strålende redning. Kommer returen? Nei da. Det blir først en strålende redning av Pedersen. Og deretter på returen så får ikke Håbestad satt den i mål. Der får vi det igjen. Rolig tilløp. Pedersen er i full strekk der og redder en mesterlig. Meget god redning av den tidligere Hønefoss-keeperen. Og så er Håbestad på returen, men får ikke satt den på mål. Så var det dette med at hvis du blir tatt, så skal du ikke ta straffen selv.
Ukani vinner den mot Sennikov. Ølberg. Sennikov igjen. Som også har en startfortid, som så mange av disse spillerne. Bojar. Prøver å finne Åse, men den er litt upresis, og Start kan vinne et kast høyt i banen. Johannes med en svak passning ut mot Ukani, så kan Sennikov overta. Hovestad kommer. Hovestad mot Dalan, prøver å ta seg forbi, men Dalan er rask. Og gir seg ikke. Ender med et frispark til Dalan der. God jobb av Dalan det. Som viser at han har hurtighet. Reinertsen henger høyt her til Hofstad, som tar med seg. Åse hjelper han igjen, støtte. Start inn til Suglia, som får raskt besøk der. Skådnes overtar for Start til Bringaker, men det er Knudsen avvegger. Sernikov, Ølberg i midten. Segberg, Ølberg får med seg den ballen. Har med seg Luke Ferreira Brett, fin ball ut det av Ølberg. Ferreira utfordrer Hammer, kan skyte fra 16-17 meter. To meter utenfor. Gode tendenser, godt angrep av Jerv. Ølberg er som tar med seg Ferreira. Ferreira utfordrer innover og prøver å bøye den i lengste, men det er litt upresist. Likevel et godt forsøk av spissen det. Helt ute i Oftevåg. Hobbestad får beskjed om å jobbe her nå. Reinarsen tøft opp i Skånes der. Jerv står høyt, står høyt. Skånes tar med seg Ugland. Finner Erlend Segberg på midten, får tilbake. Så enkelt for det å komme forbi et ledd. Ut til Ukani. Segberg igjen, dagens startkaptein. Ettervag opp til Skånes. Åsvag tørst fra Skånes der. Ølberg kaster seg inn og vinner nesten ballen for Jerv, men der spiller Skånes den utover linja. Jervkast. Sennikov tilbake til Reinertsen. Knudsen. Etter en veldig god startperiode i begynnelsen av gangen, så har Jerv kommet mye bedre med de siste minuttene, og det har blitt en jevnere kamp her på Myra. Jerv burde selvfølgelig lede i og med at de hadde straffespark. Lang ball mot Skånes. Reinertsen forlenger den. Sennikov gjør jobben i sikringsjobben for Reinertsen og plukker opp den. Ukani, Ugland. Kan vri den helt over til Myhre, men gjør ikke det. Bruker i stedet litt tid med ballen. Jerv får komme seg fint på plass og god kontroll nå. Ukani svinger den inn fra venstre. Reinertsen får redda unna. Holbestad jobber, men har ikke fått en helt kampen inn i sitt spor enda. Han er jo mer en målsnik som finner i gode posisjoner innenfor en mål, men Jerv har foreløpig ikke kommet til noen særlige innleggsposisjoner. De sjansene som er skapt har kommet på overganger. Dalan tar med seg Eftervåg. Håbestad jager, men Dalan tar av det presset. Videre til Hammer. Hammer sikter på Sjøkvist, men treffer ikke han. Så kommer Hofstad på, med lange klyv fra sin venstre midtstopperposisjon. Men roter den utover sidelinja. Hei!
Åse. Sugelia. Espen slår langt mot Åse, men sistnevnte blir avvinka for offside. For øvrig gode spilleforhold på Jarendal i dag. 4-5 grader kanskje, 3-4 grader. Overskya. Omtrent vindstille. Så det blir ikke så mye bedre i februar. Vikani opp på Skånes. Der er Einarsen tett oppi. Vil også ha kastet, men det får han ikke. Det er det Start som får. Bringaker mot Reinertsen, en brytekamp der. Hammer. Ugland får tid til å vende opp og sikte på midtbanen. Ukani mot Senikov. Ukani har ballen, støttet til Ugland. Kan vri spillet her nå Start hvis de er raske. Segberg, videre til Hammer. Myhre står helt ute ved krittet og får ballen der. Slår også inn, men det innlegget er vel ikke mer enn terningkast. Svak toer. Ugland, Hammer, Dalland. Segberg slår gjennom mot Bringaker, får Espen Knudsen i ryggen. Men holder ballen sterkt, det er Bringaker til Myhre, videre til Ugland. Ender opp på Skånes, som får vente opp. Reinersen er tøft oppi. Reinersen har vært meget bra så langt. God kontroll på startspissene. Skånes og Ukani, den kombinasjonen har vi sett tidligere i kampen. De får det til igjen. Espen Knudsen klarerer. Ølberg slår langt. Ser ikke noe annet utvei akkurat der. Og Start kan begynne å bygge opp på nytt. Segberg på midten. Jerv tvinges bakover på banen nå. Står rimelig fint i ramma. Vikani slår ut til Reinertsen, som klarer den til corner. Sander Sjøkvist som skal ut og ta den for Start. Helt over. Overalt alle i feltet og ut til 5 meter for Bojar. Ferreira får med seg den faktisk. God jobb av Ferreira der som vinner tilbake. Her er Suglia. Duell med Ugland. Ugland overtar. Oi, Ølberg er lovlig sent ute der. Ugland tar med seg, forserer. Meget bra gjort av Ugland der, som får et frispark. Ja, ca. 20 meter fra mål. Hofstad får sågar et gult kort for den. Vanskelig å si noe på det. Så vel ut som en liten tunnel der. Ugland, meget sterk prestasjon av midtbanespilleren som var i Fløy forrige sesong. Helt korrekt. Frispark. Ser ut som Ugland skal få lov til å ta frisparket selv også. Ni meter, 15 centimeter er målt opp. Ingen spray her i dag, det er skuffende, men sånn er det. Sparer vel på budsjettet der de kan. Så er det Ugland. Oi, et meget godt forsøk fra midtbanespilleren. Får en liten dupp, men den dupper en meter for sent.
Vi kan se det om igjen her. God fart på den. Men den dupper akkurat litt for sent til at den går under tverligger. Det er også et nett bak mål der, så startbenken trodde faktisk det ble scoring, men innså fort at da Ugland snudde og ikke jublet, så skjønte de vel fort at det ikke var mål. Suglia tøffe dueller på midten. Ikke fått det helt i de sitt spor i dag, Suglia, forløpig. Ukani ut i Skånes. Innlegget mot Bringaker. Segberg plukker opp nedfallsfrukten der. Håbestad står på. Og Dalland tilbake. Begynner på nytt nå, starter Eftervåg. Ukani. Ugland blir helt over mot Myhre på motsatt side. Åse med en god jobb. Åse har vært meget bra når han har fått ballen i rag. Mister den sjelden. Veldig bra gjort der også. Der har Jerv muligheten til å vri på Serenikov. Det gjør Suglia veldig bra. Ølberg stikker i bakrom. Får Eftervåg på seg. Ølberg spiller tilbake til Serenikov, som får rota den med seg. God mulighet her nå til et innlegg. Nå kan Jerv tilbake og får avverget for start. Gode tendenser fra Jerv der. Men det innlegget bør vel komme litt tidligere. Jerv har fylt opp godt inn i boks også. Åse står ute ved, det er ikke noe hjørneflagg her, men ute ved hjørnet. Skal svinge den inn med venstre. Bra slått. Oi, og der smeller de tvelliger. Tror det er Espen Knudsen som er sist på den. Skal vi få se etterpå, men nå er startet. Vi jobber seg tilbake. Bringaker bruker hendene mot Serenikov. Så vi ser den store sjansen til Jerv her. Bra slått. Fin avslutning også av Knudsen. Svært nær ledelse for Jerv igjen. Serenikov langt mot Håbestad. I duell med Dalland, en av mange i denne kampen. Sterkt gjort av Håbestad der. Kommer seg til duellinja. Tar et touch for mye der han også. Ender med corner til Jerv. Vi har rundet halvtimen her nå på Myra. Vi kan vel si at det er en jevn fotballkamp. Start åpnet best. Jerv har kommet med inn i kampen, og nå bølger litt begge veier. Jerv skapt mest på overganger så langt. Åse svinger nok en gang inn. Det ble farlig forrige gang. Inn mot Knudsen. Men der får Myhre klarert. Freira i returrom. Ølberg. Bra gjort helt ut i Åse. Ja. Litt upresist der fra Ølberg. Ukani. Tråk til Ugland. Lengre. Bra gjort av Eftervåg det, som finner Sjøkvist i mellomrommet. Vangerud til Ølberg. Ølberg setter fart. Klyver bra, og Ølberg ser ut som kroppen fungerer i år. Hofstad. Det er jo utfordringer i Jerv-forsvaret. Mistet kaptein og klubblegende Glenn Andersen for sesongen her, eller etter forrige sesong. Håpet er jo at Hofstad og Reinersen kan fylle litt av det tomrommet. Selvfølgelig Simon Larsen inn, og, som også er en meget solid spiller som fyller tomrommet til Glenn Andersen. Segberg. Dalland. Dalland har vært veldig bra for start i sin første kamp. Ugland i midten får mye plass til å vende opp der. Sykelig, ja.
Øftevåg over til Hammer. Tar med seg ballen forbi Ferreira, men Ferreira henger på. Sjøkvist tilbake til Segberg. Jerv står fint i ramma når Start angriper etablert. Vanskelig å bryte gjennom Jerv-forsvaret for Kristiansanderne. Innlegg mot Skånes. Finner du Kani på bakerste. Slår flatt inn. Der er det ingen svartkledde. Kun går helt gjennom til Daniel Aase. Slår den opp mot Ferreira i duell med Daland. Meget bra gjort av Ferreira, som kan sette fart. Han har bra fart, bra tempo i beina. Håbestad lukter foran mål. Daland henger på Ferreira. Tar veldig lang tid før Jerv fyller på her. Ferreira slår inn, men der får Øftevåg klarert. Jeg synes Jerv kommer lovlig sent etter. De har en kjempegod overgangsmulighet og kan fylle på i boks. Men i stedet blir det bare Håbestad der inne, og da er det litt vanskelig mot 2-3 startspillere. Ny bølge fra Jerv. Ferreira peker på det samme. Ser ikke de gode innleggspunktene. Aase snurrer litt karusell på den siden. Bra legg det mot Håbestad, som ikke når opp i den i duell med Daland. Meget bra jobb av Serenikovde mot Skanes. Vangerud, 16-åringen, mot Myhre, som heller ikke er eldre enn 17. Serenikov, Håbestad peker i bakrom. Reidersen til Knudsen. Hofstad. Aase på venstre sida. Vangerud klarer å kjempe med seg den. Jerv beholder ballen. Fint opp til Ølberg der, som posisjonerer fint i midten. Meget bra gjort av Ølberg, som har spilt en solid kamp på midten så langt. Senikov kommer rundt. Blir han belønnet av Ferreira? Det gjør han. Den er ikke... Senikov får et frispark med Ukani der. Veldig gode tendenser av Ølberg på midtbanen, som vender opp, tar med seg ballen og skaper overtall. Drar seg forbi motspillere. Det har vært morsomt for midtbanespilleren når man fikk en sesong uten skader. Aase, god innleggsposisjon for Jerv der. Skal han slå den hardt inn mot mål, bøye den inn mot mål. Håper på en liten touch. Det kan være både Start og Jerv-spillere som er borti den. Bra slått det, akkurat. Der er Espen Knudsen nok i gang utrolig nær. Avvinket for offside, men Espen Knudsen rager høyt der nok i gang på Aase sitt innlegg. Og meget bra medtak fra Skånes der, men Hofstad har jobbet seg inn i situasjonen. Sammen med Ølberg så rydder de opp. God periode for Jerv nå. Aase får Myhre i ryggen. Myhre bør ta litt jodtabletter. Det har blitt svimmel i dag, tror jeg. Senikov. Godt driv fra Senikov, som slår ut mot Vangerud. Den kommer bak han. Tilbake til Senikov. Nå har Jerv fylt opp bra. Tre stykker i boks, men Senikov bruker ikke det. Ringaker vinner for Start, og da kan Start kontra her. De har ikke hatt så mange sjanser til det i dag. Ukani. Tilbake til Øftevåg. Solid jobb av Sugli av det. Skånes har mistet en sko. Derfor er det litt...
Skal vi tro at Skånes har fått en aldri så liten blåknute der da? De er ikke alltid så enkle å få opp. Nå ser det i midlertid ut til at han skal få orden på det. Bringaker vinner den i duellen med Knudsen. Bringaker innover banen, og der er kjempesjanse av Sjøkvist, og det er 1-0 til start. Mens vi snakker om skotøyet i Skånes, så jobber Bringaker knallhart på høyresiden og vinner en duell mot Knudsen. 45 grader ut til Sjøkvist, og i mål. Her ser vi Bringaker gjør en strålende jobb, slår 45 til Sjøkvist, som enkelt kan sette den i mål. Det glipper konsentrasjonen litt for Jerv. Man tror om det var skoen til Skåne som gjorde det eller ikke. Det var litt, det var noen rare sekunder her før plutselig Bringaker vant den duellen med Knudsen. Uansett 1-0. Drøyt 5 minutter til pause. Jerv har hatt en straffebom og hatt to headinger i tvelleggeren. Den siste av de ble avvinket for offside, men den første var helt ok. Suglia for Sjøkvist ryggen, målskåret Sjøkvist. Frispark til start. Bruker hendene for mye der, ung gutten. Det var godt i Skånes, videre til Sjøkvist, frekt spill av start, mulighet til å slå gjennom Myhre på første der, men velger heller å bruke hammer på høyresiden. Skånes, inn til Segberg, Dalan tar med seg ballen opp, Eftervåg. Får lov til å etablere seg høyt i banen og start, Bringaker, Ugland, ut til Myhre, men det er en svak passning av Ugland, der kan han også overta. Vangerud, meget bra gjort av ung gutten. Tar med seg Ferreira. Suglia. Den er skummel fra Suglia, men slipper med skrekken der. Helt over til Sendikov. Bekken tar med seg Suglia. Tilbake til Reinhardsen. Håbestad for Jerv. Tar med seg Åse. Som ikke mister ballen. Det er ikke moro å være Myhre i dag. I dag har han fått kjørt seg. Serenikov. Tilbake til Reinhardsen. Jerv etablerer seg høyre i banen nå. Start faller litt ned. Kanskje fornøyd med tingenes tilstand og vil holde ledelsen inn til pause. Knudsen til Reinhardsen. Ølberg har gått bredt. Samme med Serenikov. Ut i Sennikov. Ferreira snikker i bakrommet, får ikke den. Segberg overtar. Opp til Sjøkvist. Myhre. Hammer prøver å vri den helt over til Skånes. Kommer den frem da? Nei, Serenikov er der og bryter foran Skånes. Tilbake til Reinhardsen.
Lenger fra Reinhardsen. Segberg vinner den. Ølberg finner Holbestad. Tilbake til Sennikov. Helt hjem til egen keeper. Bojar slår denne mot Åse. Duell med Myhre. Ender med jervkast. Halvannet minutt igjen av omgangen. Virker ikke som noen av lagene er veldig gira på å sette inn noe ordentlig sluttspurt inn mot pausen her. Ser ut som det ebber ut med 1-0 til start i første omgang. Men ting kan skje. Dalan. Segberg lagt seg bredere i banen. Det innlegget er vel ikke det beste vi har sett i ettermiddag. Vi hadde vel et lignende til stad. Da sa jeg terningkast 2. Det var vel noe i samme retning det der. Holbestad i duell mot Dalan. Bra gjort av Holbestad, så flikker vi det til Freira. Bra gjort av Freira til Ølberg, som er igjennom. Får et litt dårlig touch, men da avslutter fra skråvinkel. Rett på Pedersen i startmålet. Og det er det siste som skjer i denne omgangen. Vi får den siste sjansen i reprise her, før vi tar en liten oppsummering. Freira fint igjen til Ølberg, som får en litt touch som utover banen, om å skyte fra noe skråere vinkel enn det som er optimalt. Det blir i hvert fall det siste som skjer de første 45 på Myra. En jevnspilt omgang hvor start var best i åpningsminuttene, men Jerv tok seg kraftig inn og fikk et straffespark hvor Luke Ferreira avsluttet. Men Pedersen i startburet fikk hånda på den. Deretter har Knudsen hedda i tverliggeren to ganger. Før start tok ledelsen ved Sjøkvist i et øyeblikks uoppmerksomhet fra Jerv-forsvaret. Det er vel status etter 45 spilte minutter, så blir det vel en hel del bytter, tenker jeg, i pausen. Og vi skal prøve å forklare til de når vi begynner igjen om få minutter.
Hei, der fikk vi video fra den. Kjør, du får. Så sier vi kjøre uten grafikk. Melid? Ja, Melid. Takk skal du ha. Da ser det ut som vi har løst en del av de tekniske problemene vi har hatt. Vi har dessverre ikke noe grafikk tilgjengelig, men vi får i hvert fall bilder fra kampen og noen kommentarer. Det har ikke skåret noen mål så langt i andre gang. Håbestad hadde en god mulighet etter en godt innlegg fra Vikne på høyresiden. Stanget den mot hjørnet, men Pedersen var fint nede og avverget. Så Jerv har vel hatt omgangens største mulighet så langt. I Håbestad, som nok var på rett plass til rett tid, men headingen var ikke helt presis nok denne gangen. Da blir vi borte et lite øyeblikk igjen for å få på litt grafikk. Så ha tålmodighet med oss. Ballen er på god vei mot krysset, men er akkurat litt for høy og treffer kun tverligger. Bra avslutning, det midtbanespilleren. Så får vi bare beklage nok en gang at det har vært litt tekniske problemer, men nå håper vi at det på plass resten av kampen. Vi skal prøve å oppdatere litt på stilling og sånne ting frem til den nye serien. Det 1-0 til start. Her kommer corneren. Daland klarerer for start. Skånes ned og plukker opp den helt nede ved eget hjørneflagg. Langt opp fra Segberg der, Ferreira. Bringaker til Sjøkvist, som har skåret kampen det eneste mål. Bringaker mot Suglia, og Bringaker kommer alene mot Kipler, men det er en meget bra redning av Bojar. Også en ikke den beste avslutningen, går rett på keeper der. Åse. Knudsen. Her er Vikne som har kommet inn i andre omgang. Vi ser flere i Jerv-spillet nå som gjør seg klare for å komme inn. Tønnesen, Vikman har begynt å kle av seg og gjøre seg klare. Knudsen vrir det langt mot Vikne, men der er Ukani. Ølberg. Vikne. Tilbake til Ølberg, men der har Skånes gjort en meget god defensiv jobb for start. Helt nede ved egen dørlinje og ordner opp. Eftervåg slår via Vikne ut til 5 meter for Pedersen i startmålet. Nå gjøres det klar for et dobbeltbytte på Jerv. Vinner vi bare nå. Ja. Bedre å være sikker på noe som utstyr. Det er Vangerud og Ølberg som går ut. Inn kommer Wickman og Tønnesen. Utgår også på start Ukani og Segberg. Inn kommer Adnan Hasic. Som hadde også overtok kapteinsbåndet når han bytta med Segberg. Involvert umiddelbart her, ny kapteinen.
Da han får start. Det her kampbildet så vi en del også av i første gang. Jerv har brukbar kontroll når de ligger etablert. Det var Adrian Gundersen som kom inn for Ukani. For øvrig. Så da har hvert lag gjort tre bytte hver. Der har vi Gundersen. I duell med Vikne. Vi har et frispark ved midtbanen. Frem til nye serie så har vi ikke grafikken opp og går, men det, stillingen er 1-0 til start. Åse. Wickman kommer inn og tar kontroll på midtbanen. Knudsen. Til Reinhardsen. Som tar med seg ballen. Prøver i hvert fall forbi Skånes. Men Skånes gjør en god jobb nok en gang. Vikne. Suglia. Til Wickman som slår gjennom mot Ferreira. Bra ball det mot Ferreira. Men i duellen mot to startspillere så får han ikke med seg den. Daglig leder Kristoffer McConaughey viser at han fremdeles har det inne. Knudsen, Hofstad. Wickman. Prøver gjennom mot Åse. Ikke helt med på den. Berger får den ut. Tønnesen. Åse. Wickman. Tønnesen inn på sitt vante posisjon. Venstre wingback. Han slår et innlegg her. Tre foran mål. Flatt inn foran. Bra legg det av Tønnesen. Men Daland får klarert for start. Han slås langt mot Bringaker i duell med Espen Knudsen. Espen Knudsen får skuldra foran. Da får han også et frispark. Bringaker blir liggende nede. Vanskelig å si helt hva som skjedde akkurat der. I hvert fall ikke noe stygt av Knudsen som gjorde at den skaden kom. Ellers ligger nede Bringaker. Går sitt beina igjen. Det er uklart hva som har skjedd med Bringaker. Knudsen. Hofstad. Tønnesen tilbake til Knudsen. Spiller mot 10 spillere nå i Jerv. Bringaker er fremdeles ikke kommet inn igjen. Får et klapp på skulderen. Det er mulig at han fikk seg en trøkk der man aller helst ikke vil ha det. I hvert fall hvis man er gutt. Tønnesen. Ta med seg Knudsen. Start ligger dypt nå med 10 spillere. Flatt opp på Tobbestad som kan avslutte. 18 meter ser ut i Åse i stedet. God innleggsposisjon. Rett i Sjøkvist. Tønnesen inn til Wickman. Ikke helt enig om den kombinasjonen der.
Da sklir ballen ut I fem meter for start. Reinarsen går høyt I den duellen med Skånes og vinner. Berger ut til Sjøkvist. Kampens eneste målskårer tar med seg forbi Åse. Åse bruker hendene der. Og det et startfri spark helt korrekt det. Berger. Lager et frispark. Ugland vil spille videre. Til Eftervåg. De blir tilbake mot Sjøkvist. Svagt mottak som ender med kast for Jerv. For øyeblikket er det ikke noe fyrverk vi får levert her på Myra. Langt mellom de store sjansene. Vikne opp til Hobbestad som prøver å finne Vikne på høyresiden. Wittmann får Lidberg I ryggen. Wittmann vipper den opp I bakrom, men der det ingen jævlespillere som Da kan Pedersen enkelt komme ut og plukke opp den. Reinarsen opp I mellomrom. Meget bra til Suglia. Åse. Prøver å vri den over mot Vikne, men den litt for lav. Wickman plukker opp. Nå kan Jerv sette trykk her. Helspark gjennom til Wickman. Det nesten at det går hele veien der for Wickman og Ferreira. Finne kombinasjoner av Jerv. Han vinner den for Jerv. Åse ut I Tønnesen. Det har vært spekulert I om Tønnesen kunne vært moden for større oppgaver, men foreløpig ser det ut som han blir også Jerv I 2019-sesongen. Hofstad ut I Tønnesen. Start ligger lavere I baden nå. Lar Jerv få litt kontroll på ballen. Tønnesen til Åse mot Ugland. Ugland lengre, men der skal vel Hofstad god kontroll. Header ned til Wickman, som kan vri via Suglia. Tilbake til Reinhardsen. Hofstad, Åse. Veldig mye ball for Jerv her nå. Han kan også komme til et innlegg fra venstre. Bra slått også det. Det noen foran mål da? Der det Suglia. Setter den like utenfor. Kjempesjanse for Jerv der. Skulle akkurat tid å si at Jerv ikke kom seg, fikk tredd seg gjennom.
Men I det jeg sier det, så kommer Åse seg fri på venstrekanten og slår et perfekt innlegg. Suglia skal bare brese I den I mål. Og han setter til Bresia, men den går en meter utenfor. Meget stor sjanse for Jerv. Nye serie, så det fremdeles 1-0 til start. Jerv hadde straffespark I første omgang, som ble brent av Luke Ferreira. God redning av Pedersen I startmålet. Espen Knudsen hadde to headinger I tvellinger. Så summa summarum så det vel Jerv som har hatt de største sjansene. Nå senest ved Suglia som satt den like utenfor med Bresia. Eftervåg, Skånes. Ugland. Eftervåg, Gunnarsen, Skånes. Har det litt rom å gå I her I start hvis de tar denne sjansen. Kan se motsatt også på Sjøkvist. Lidberg til Gunnarsen. Men det renner ut for start. Ikke helt presisjon og tempo nok for start I denne overgangen. Der hadde de Jerv I ubalanse, men klarte ikke å utnytte det. Mye Jerv nå de siste minuttene, som har fått lov til å ha ball egentlig så mye de ønsker. Start legger seg bakpå. Wickman. Holbestad. Kan på ballen også få et frispark der I duell med Daland. Som tydelig ikke fornøyd med akkurat det. Så skal start gjøre et nytt spillebytte. Ugland. Sentrale midtbanespilleren som skal ut. Kristian Strømland Lien som skal inn. Frispark til Jerv. Åse som skal køle den inn mot mål. Den går ikke over første mann. Mange dueller her nå. For den til slutt spilles langt mot Bringaker, men der har den går utover sidelinja, og Hofstad kan overta for Jerv. Knudsen. God ball opp fra Hofstad opp til Suglia. Videre til Ferreira. Så kommer Tønnes på utsida. Slår inn. Er det noen foran mål? Der Håbestad. Legger tilbake til Ferreira, men den ikke presis nok. Og start kan overta. Lidberg. Får et frispark der I duell med Reinhardsen. Det tas fort av Hadzic. Wickman kommet inn og tatt tak her nå på midtbanen til Jerv. Også en god ball mot Ferreira, men der Pedersen ute og snapper den. Snubler der innbytteren. Kan også komme en gratis sjanse til Jerv. Åse tar med seg ballen og skyter. 17 meter, men det god redning. Av Pedersen som får slått den til corner. Kristian Lien der som mister ballen. Wickman ut for å ta corner for Jerv. Pedersen bokser ut til Ferreira. Suglia som kan strekke rista. 8-9 meter over. Det var en tøff jobb å hente den ballen der. Langt ned I skogen.
Det materialforvalter Reidar Vaule som får den jobben I dag. Sjøkvist tilbake til Hansic. Berger. Inn til Skånes. Inn I senter, Adnan! Skånes forsøker å finne Gunnarsen som stikker litt inn fra kanten litt for tidlig der. Får den bak seg. Vikman får et frispark der I døren med Bringaker. Tønnesen. Vikman våken og slår mot Freira som har stukket I bakgrunnen med en gang. Freira mot Dallan. Ut I Suglia. Tar med seg på ett hørs inn I 16. Men den litt lang. Og Eftervåg kan ta over, men Jær vinner tilbake. Freira inn I 16-meteren til start nå. Et par ståledragninger. Innlegget mot Håvestad går over han, helt over til Åse på venstre siden. Mot Sjøkvist. Hofstad kan slå den inn og gjøre han. Brukbart legg det. Det klareres. God tendense for Jær her. Så nærmer seg skåring og utligning. Tønnesen. Til Åse. Mye som skjer på venstre siden for Jerv nå etter at Tønnesen kom inn der. Kommer på høyresiden. Kanskje en ut Freira gjør det. Freira prøver å slippe den tilbake til Holbestad, som ikke helt nærme nok. Godt forsøk. Nesten en Guti-variant der fra Freira. Vikne jager den. Rekker han den? Det gjør han. Nei, akkurat ikke. Får seg en tur I snøen der også. Lidberg og Hofstad. Lidberg forstusser den videre til Lien. Lien til Hansic. To innbytterne. Skånes. Videre til Gunnarsen. Bra gjort til Hansic. Så kan de vri spillet. Nå har de fått Jerv over. Sideforsøket langt. Bringaker. Sjøkvist. Inn til Hansic igjen. Start flytter ballen fint nå og skaper overtall. Skånes. Inn til Lien. Videre til Sjøkvist. Berger. Opp til Bringaker, tidligere vikingspilleren. Setter fart inn I 16 og skyter. Meget bra gjort av spissen det. Nogar raskt ned og holder den I fast grep. God prestasjon av Bringaker. Viser litt av det som bor I han. Tønnesen inn til Freira. Fin bevegelse av Freira da, også god passning. Freira tar med seg Tønnesen igjen. Den kommer bak han. Da kan starte å overta. Skånes setter fart, drar seg forbi Vikman. Skånes hele veien nå. Kan slå inn, det gjør han også. Bra legg det. Meget bra legg faktisk. Det Gunnarsen, innbytteren, som får hodet på den. Han får en liten dytt I kroppen av Reinersen og header langt over. Det har gjort at Skånes I forkant her også et veldig godt innlegg.
har så litt høyere nå, men har ikke ballpress, og derfor må de bare falle av. Hofstad. Ball til Suglia, det er bra nettak av Suglia også til Ferreira, der kan han avslutte, bra, bra mulighet det, men avslutningen er for svak, går rett på Pedersen. Veldig bra gjort Gjerrespill frem til det, god passning opp i beina på Suglia som tar med seg Ferreira. Sjøkvist på høyre siden slår inn, bra legg det også, ingen startspillere foran mål som kommer på den. Start har en ny treningskamp allerede til lørdag mot Haugesund. Og det ventes å stille et litt tilnærmet første lag. Der har de latt mange unge få sjansen. Tønnesen nok i gang opp til Suglia. Der må Start demme opp. Veldig bra gjort av Tønnesen opp der. Godt legg også mot Vikne på bakre. Vikne. Suglia viser seg ut 45 grader. Her kommer innlegget fra høyre. Håbestad på deg, lukter. Jerv vinner igjen. 45 grader ut, men der er startspilleren i en startmur i veien. Bare det siste lille som mangler nå for Jerv før de får utligningen. At mange gode sjanser å komme seg rundt på kamp ved flere anledninger, mye mer enn i første omgang, hvor det ble overganger stort sett. Nå kommer de seg rundt på kant og slår inn. Skaper mange farligheter på det. Da er det corner fra høyre. Da er det Tønnesen som tar veien over for å skru den inn. Velger i stedet en variant til Åse på hjørnet 16. Tilbake til Tønnesen som slår inn. Godt legg det, og der er Knudsen. Nei, stort sett der det skjer i boksen. Espen Knudsen på corneret og frispark. Også der er han svært nær å styre den i mål. Jerv står høyt nå. Føler nok at de har et tak på denne kampen og at de bør klare en utligning her. Skapt mer enn nok sjanser til det. Så er det uttellingen da, som også var litt av problemet i forrige sesong. Skånes med en ikke helt vellykket pasning der. Reinhardsen langt mot Åse, bra ball det. Sjøkvist vinner den duellen. Tønnesen tar kastet rast til Åse. Wickman. Wickman, Tønnesen. Tilbake til Tønnesen. Wickman slår inn. Her er Holbestad. Kommer på den. Hadzic får klarert der for Start. Gunnarsen. Delien. Sliter med å etablere seg nå Start. Jerv som har et klart tak på den kampen her.
Wickman og Tønnesen spesielt har satt sitt preg på kampen etter at de kom inn. Frispark til Jerv ved midtbanen. Flytter fram det de har. Wittmann slår mot Knudsen, men den blir for kort. Bra gjort av Wittner som vinner andre ballen. Åse. Åse, bra legg det. Nesten mot Suglia, men den forlenges. Sjøkvist kan sette fart for start. Bringaker stikker Lidberg i mellomrommet. Hansic har mye rom foran seg. Velger å slå den tidlig likevel. Ute Gunnarsen, 17-åringen. Bra jobb av Holbestad som vinner den ballen. Da kan Jerv ta start i ubalanse. Suglia prøver å finne Freira. Men der er Berger og stopper den. Skånes ut til Bringaker. Skrått hold. Skyter og slår inn. Han slår inn. Der er Lidberg. Store sjanse for start nå. Skånes igjen. Lidberg. Hadzic. Ror ned. Sjøkvist. 18 meter. Kan finne skyte derfra. Det gjør han. Rett på Bojar i Gjerburet. Åpnet seg litt opp kampen nå de siste minuttene inn mot slutten her. Kanskje vi får en scoring til før fulltid. Åse. Tønnesen snikker seg bak Sjøkvist. Wickman. Suglia. Det har vært bra underomgang, Suglia. Fått vise seg mye mer fram. Finner mellomrommet, finner gode posisjoner. Lien slår inn mot Sjøkvist. Og den så ikke god ut. Hofstad, ja, det så som det gikk bra. Og Lidberg oppe med et høyt bein her. Og der sier dommeren at nok er nok. Det ender 1-0 her på Myra til start. En første omgang hvor Jerv blant annet straffe og Espen Knudsen hedda i tvelger. Men start som skårte ved Sander Sjøkvist, som ble kampens egenste mål. Det målet kom etter litt usikkerhet vedrørende et skobytte av Skånes. Jerv var uoppmerksom i noen sekunder, og da snappet Bringaker ballen, spilte ut i Sander Sjøkvist og satte den i mål. I andre omgang var det vel ikke noe fyrverkeri, men de siste 10 minuttene så våknet det litt opp. Da begynte det å bølge med frem og tilbake. Jerv skapte en del gode sjanser. Ølberg hadde en susere tvelliger. Og Suglia hadde gode muligheter å utligne. Men det ender 1-0 her. Skal vi se om vi får tak i noen nede på banen. Nei, vent noe nytt for pokker. Vi har begynt med batteri. Glem det. Vi kommer ikke ned. Strømproblemer. Sorry. Ja, ja. Bare bytte om. Ja. Bare legge fra deg en liten ned der. Så. Ja, det gikk ikke. Vi får ikke noe, vi kommer oss ikke ned. Nei, jo, nå er det ikke. Da takker vi for oss her på Arendal Idrettspark. Og ønsker velkommen tilbake til Agderposten og Grimstad Adresse, ditt neste lesere.